Hvordan er det man får til en god prat? Hvordan lytter man? Hvordan prater man med andre? Jeg synes det er viktig at organisasjoner ser på inkludering og mangfold som noe mer enn et samfunnsansvar, men at det er med å styrke dem. Man blir mer bevisst på hvor mye man faktisk jobber med personalutvikling da, i en bedrift. Det med medvirkning og medbestemmelse i arbeidslivet her i Norge er ganske spesielt. Jeg går fra å være i en klasse på 300 stykker til nå å være 30. Så det her er veldig mye bedre da. Man får et personlig forhold til alle medstudenter og ikke minst foreleserne, som jeg ikke var vant med for tidligere. Det åpner for at man kanskje tør å si litt mer i timene, for eksempel. Det er gøy når diskusjonen går litt sånn i hytt og gevær mellom alle. I noen av emnene så jobber vi jo praktisk. Omtrent hver eneste forelesning. Det er jo det som har vært gøy, at vi har fått øvd så mye i praksis. Også gruppearbeid som går ut på at vi skal ut og intervjue organisasjoner, og det er veldig gøy å komme ut og se hvordan ting faktisk er utenfor et grupperom på UiA. Tett samarbeid med norsk arbeidsliv gir deg et veldig godt grunnlag for å bruke det du har lært i praksis, og gjør deg veldig relevant for arbeidsgiverne. Jeg har valgt HR nå siste året, fordi jeg har lyst til å jobbe med mennesker senere. Jeg har utviklet meg faglig, men også som person, det merker jeg. Den kunnskapen som jeg fikk på HR-studiet har jeg tatt med meg gjennom både master og doktorgradsløpet. Jeg føler jeg har utviklet meg mye. Jeg har lært ekstremt mye.